Hei, welcome to a new video. I dag så skal jeg rense ut av kleskapet mitt nok en gang. Jeg gjør jo det så å si nesten hver måned. Nei, annen måned kanskje. Fordi jeg mottar jo klær hver måned fra blant annet Junkyard. Som betyr at det fyller seg jo opp. Og før folk kommenterer på det, så vil jeg bare si det at de klærne jeg ikke har går først til veninner og sånt. Og så gir jeg det til gode formål, sånn som Kirkens Bymisjon. Så på en måte så gjør jeg noe bra for noen, på en måte. Jeg selger ikke sponset klær, for jeg vet ikke om det er lov. Uansett så føler jeg at det blir feil. Så jeg gir det til Kirkens Bymisjon. Jeg vet det er veldig mange som kommenterer på at jeg er et miljøsvin, jeg er ditten og datten. Så først så vil jeg bare si at det er veldig mange ting jeg gjør for miljøet for å være mer grønn. Men akkurat det der med å motta klær fra samarbeid, det har jeg valgt å beholde, for det er en del av jobben min som jeg er veldig fornøyd med, og jeg vet at dere elsker mange av dere. Så at jeg da mottar klær fra Junkyard eller sånne type ting hver måned, liksom, please. Jeg er veldig klar over at klesindustrien er ikke bra for miljøet i det hele tatt. Men når jeg da har kuttet veldig mye av, så synes jeg at man skal se på det store bildet av det, og slutte å pirke på hva folk gjør og ikke gjør. Eller hva folk ikke gjør når de faktisk gjør noe. Har heller aldri sagt at jeg er en miljøaktivist. Men jeg skal i hvert fall rense ut klær, og så skal jeg da vise dere hva jeg beholder og hva jeg skal gi bort, ikke sant? Så da starter vi med t-skjorter. Denne er for det første møkkete da. Denne, behold, hvit, behold, behold. Den er kul, men usikker, så da legger jeg den i usikker. Behold, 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 behold. Den her har jeg brukt opp. Så den går i bort. Den her bestilte jeg for ikke så lenge siden, men det har bare vist seg at jeg bruker den ikke så mye, så da går den også i bort. Behold, behold. Jeg er også veldig, veldig, veldig glad i den her. Den har jeg jo elsket veldig lenge, så den skal jeg også beholde. Behold, gi bort. Behold, Trippy Red, of course. Keep, behold. Tyler, the Creator, behold. Den her, blant annet. Det er Tupac, jeg elsker Tupac, men I don't know, usikker. Den her begynner jeg, den her jeg har hatt i mange år. Den er veldig kul, men usikker. Behold. Den hjemmelaget tie-dye-greia, har ikke brukt den. Den her tenkte jeg beholde og heller kroppe den, så den skal jeg da redesigne. Og den her, den har jeg kroppet, men den ble ikke noe bra, så den gir jeg bort. Jeg synes det her er vanskelig, altså. Jeg tror faktisk jeg skal gi bort den her, egentlig. Fordi jeg har så mange hvite t-skjorter, og jeg synes liksom den er dritkul og sånt, men han sier bare kan få den. Og den her kjøpte jeg på Supreme. Den kommer jeg aldri til å kutte meg med. Det er bare kvaliteten på den t-skjorten her er så amazing, så liksom. It's not for me to say you love. Og de jeg var usikker på, jeg kommer nok til å gi bort den her likevel. Jeg liker ikke fargen, den er alt for gul. Den her, kjempefin, fra Carlings. Den har vært gjennom sitt, så den skal jeg også gi bort. Den her er dritkul, så jeg tror jeg tar vare på den, egentlig. Over til gensere. Usikker. Også usikker. Det er fargen som er litt off. Den klær ikke meg med blånt hår. Hadde jeg hatt brunt hår, så hadde den passet veldig bra. Den skal jeg ha. Den her får jeg egentlig ikke bruk for. Jeg er jo ikke så veldig jente heller, så den her er veldig fin. Den skal jeg ha. Denne skal jeg ha. Den her har jeg ikke fått noe særlig bruk for. Jeg kjøpte den i London. Den sitter ikke fint på meg, så skal jeg gi bort. Den her vet jeg at jeg ikke kommer til å få bruk for. Fordi den er dritkul. Elsker den. Den er fra Jaded London. Når skal jeg få brukt den? Den er også dritkul. Når får jeg brukt den? Dette vet jeg at jeg ikke kommer til å bruke mer. Kan det hende hvis jeg hadde kroppet den, så hadde den blitt kul faktisk. Det kan jeg jo gjøre. Dette fra Jaded London, også veldig kul. Men det er liksom, jeg får ikke bruk for det. Denne her har sunget sine siste sanger. Det er en, ja, den sitter bare ikke fint på meg. Den er bare, den blir slapp. Jeg liker den ikke mer. Den her, ikke noe for meg lenger. Den her synes jeg er kul, så den tar jeg vare på. Usikker. Den her kommer jeg til å gi bort, fordi jeg bruker den ikke. Den skal jeg ha, og den skal jeg ha. Og da
har jeg her. Jeg har ikke ryddet på en stund. Jeg vet at jeg får ikke bruk for den her mer, i hvert fall. Det gjør jeg heller ikke med den her. Den her er også veldig kul, men får ikke bruk for den. Den vesten her er også superkul, men... Nei, vet ikke. Vi tar den på kanskje. Får ikke bruk for. Så det vi dealer med akkurat nå, det er den haven dameklær. Som jeg ikke skal ha mer. Her er det veldig blanding, og jeg skrudde opp kameraet litt, for at det er liksom ikke vits å ta med alt det. Liksom, det er bare en haug med klær. Nå har jeg da renset ut av de. Ikke så mye oppi der. Så oppi her så har jeg fullt av truser og sånn. Og greier det at jeg er veldig flink på å bruke truser. Jeg er flink på å bruke de trusene jeg skal... Her var det her. Ikke sant? Her ligger det... Men det er sånne truser som det her jeg ikke trenger mer. Og sånne sokker som er bare så gamle. Sånn som de trusene her. Det jeg gjør nå da, er jeg bare skiller ut hvilke truser og sokker jeg skal fortsatt ha. Liksom den her, hva skal jeg med den? Så må jeg sortere alle trusene og sokkene sammen. Dette er ikke gøy. Så jeg tenker vi bare snakkes når jeg begynner å sortere fra det her. That's a big mess. Og vi kommer til crewnecks og sånn. Jeg har alt for mye. Noe må bort. Vi starter med den her, som jeg prøvde å tie-dye og gjøre fet. Den har jeg ikke brukt, så den går bort. Den her er egentlig kul, men jeg får liksom ikke... Ja, kanskje noe. Den her må jeg gi bort. Jeg har ikke fått brukt den så mye. Sammen med den her. Veldig kul, veldig fin. Bruker jeg den bare aldri. Da har jeg egentlig fått rydda her. Herre Jesus. Ser jo ikke noe ryddet ut i det hele tatt. Tyt jo ting ut her som jeg aldri før. Dette er det jeg fikk gjort. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd med her og her. Og liksom at det er plass nå. Hei dere. Nå er jeg hjemme fra IKEA. Jeg har vært på IKEA i dag. Og jeg tenkte å fortsette med denne organisasjonsvideoen min. Men jeg tenkte først å liksom... Ja. Vise dere kjapt hva jeg har kjøpt. Nå har jeg nettopp kommet hjem. Klokka er 10 på kvelden. Eller jeg har vært hos mamma og pappa da, men liksom jeg har kommet hjem fra hele greia. Så nå tenkte jeg bare vise hva jeg har kjøpt, ja. Dere skjønner. Jeg kjøpte en sånn her, karaffelting. Fordi at jeg har to sånne der glassvannflasker. Hvis du skjønner hva jeg mener. Men jeg får ikke plass til lime og sånt i den. Så den her er perfekt til å liksom ha limevann. Så kjøpte jeg to puter, som er sånn beige, til å ha i stua, for at nå har jeg blå. Så kjøpte jeg endelig den her, som er sånn der visper. Så en liten visper til kaffe og sånt. Veldig fint. Jeg trengte det. Så jeg kan vispe melk i før jeg tar i kaffen og bla bla bla, du skjønner. Så kjøpte jeg en sånn her pasta ting. Jeg har ikke det. Oppvaskkost. Kjøpte jeg to med ansiktshåndklær til å vaske ansiktet med og sånt. Så kjøpte jeg en ny liten kniv. Så kjøpte jeg en sånn sliper til å slipe knivene med. Så kjøpte jeg to pack med duftlys, sånn telys duftlys, for det er jo det beste jeg vet om. Så kjøpte jeg sånn her, flere sånne til å ha kopper på og glass på og sånt, sånn spisebrikke liksom. Kjøpte jeg et nytt håndkle til å ha på badet, for det har jeg ikke mye av. Så kjøpte jeg to sånne her svære gjennomsiktige kaffekopper, eller tekopper, eller hva enn du vil kalle det. Kjøpte jeg en til av den bollen her, fordi den her har jeg bare tre av. Men herre Jesus Kristus, nå begynner fikler med sånn. Så greier jeg ikke å legge det frem før jeg greier det. Og så oppi her nå så har jeg bare sånne organisasjonsting til kjøleskapet. For jeg ble veldig inspirert av Cornelia Thorsen til å organisere kjøleskapet litt bedre. Så det er egentlig bare det som er oppi her nå. Og så hvis dere ser her så har jeg sånne ullkurver-ting. Jeg kjøpte tre til av de. En til her hvis jeg får plass til det. Og på soverommet til å ha liksom sommerklær og sånne klær jeg ikke bruker akkurat nå. Til å bare legge det oppi. Veldig smart. Jeg kjøpte tre av den grønne her. Veldig glad i de her. Så er det den her som lukter rabarber. Bra. Så den kjøpte jeg også tre av. Kjøpte jeg tre av den her, som lukter, vet ikke, lukter nesten mojito. Kjøpte en av den her, som er ny på IKEA, tror jeg. Den lukter blomster. Og en svart lukter skog. Og den lukter også ekstremt godt. Så det er egentlig det. Jo, så kjøpte jeg den her til å ha skittenkør i, eller skittent undertøy i, da. Det er egentlig det jeg kjøpte på IKEA i dag. Så i morgen så kommer jeg tilbake, så skal vi organisere kjøleskapet og litt sånn der. Og så legger vi klær og legger opp i de eskene, så det gleder jeg meg til. Så da ses vi egentlig bare i morgen. Nå er det dagen etter, og nå skal vi sette i gang med kjøleskapsprosjektet. Klokka er nå 10:30 på morgenen. I'm ready. Så vi kan jo ta en titt på hvordan kjøleskapet mitt ser ut nå. Jeg har jo det bitte lille kjøleskapet her, som ja, er stappet.
fullt med ting. Som dere ser, veldig lite oversikt. Så jeg tenker at jeg først skal gå gjennom her hva som er gammelt og hva som ikke er gammelt. Altså, jeg tror det meste er spiselig, for at jeg er flink til å fikse det. Vi får se, så jeg bare setter det på speed, og så rydder jeg inn i her. Nå har jeg rydda inni her, altså som dere ser så har jeg fått en sånn isbit bak her. Det var dritirriterende, for at kjøleskapet mitt, det er et eller annet gærent med det, så det tiner det for at det skal gå. Da får jeg bare holde døra åpen, la det bli tint. Men nå tenkte jeg i hvert fall at vi kunne begynne med grønnsakskurven, for at den ser jeg aldri når jeg er i kjøleskapet, for den er nederst. Det er veldig vanskelig å se, så da tenkte jeg at vi bytter ut med sånne konteinere. Gammel pizza, dessverre. I den her tenkte jeg at jeg kunne ha poteter. Faen! Noen poteter oppi her. Ny broccoli. Og da kan jeg få plass, fordi nå er det... Jeg har ikke så mye broccoli, så da kan jeg få plass til litt mer poteter. Det jeg gjør da, er bare kutte de i to. Jeg har fortsatt søtpotet igjen. Lagt de i de konteinerne her, holdt jeg på å si. Så jeg har agurk og chili, tomat og paprika, gulrot, potet og brokkoli, potet, søtpotet og sånn lime og sånn. Så nå skal jeg bare stable det inn i kjøleskapet. Så får vi se da. Sånn ser det ut nå. Sånn. Wow. Så skal jeg bare fortsette med det her. Det har jeg ikke noen konteiner i. Får ha de, men ja. Vi skal bare stable det inn, og så har jeg i hvert fall litt mer oversikt inn i her. Så skal dere få se kjøleskapet. Ferdig. Ikke jeg klare? Ta-da! Jeg vet ikke om dere ser så mye forskjell, men jeg føler at det er mye penere inni her, hvertfall. Så jeg vet ikke helt annet, men der er restemat, og så er det sånn løk. Har vi jo de, og så har vi med sitron her. Så pålegg og sånt her, og så her tar vi mesterverket. Nedi her så har jeg bare puttet litt sånn stasj av noen greier som ikke vi har fremme. Sånn ser det egentlig ut, og her så har jeg egentlig ikke gjort noen ting. Fordi, hvordan skal man få til det? Men jeg har jo laget... limevann her, og så er jeg vanlig vann. Ja, jeg vet ikke. Det her er så bra som jeg får det. Men nå tenkte jeg i hvert fall at vi kunne sette i gang med de her lagringsboksene. Sånn. Her er en boks. Det er ganske... Jeg plaster ganske mye oppi her. Så jeg tenkte bare å sette sammen de, og så bevege oss inn på et avrommet for å rydde vekk klær jeg ikke skal ha mer. Nei, som jeg ikke bruker nå, sånn sommerklær sånn. Så nå har jeg da tre kurver. Jeg vet i hvert fall at jeg skal fjerne litt av sommertøyet mitt. Det får jeg ikke bruk for uansett, kjoler og sånt. Her er sommertøyet mitt. Jeg har nettopp ryddet opp i her, men det er så mye kjoler. Det som er gøy med å rydde bort som sommertøy, er jo det at når det blir sommeren igjen, så har du glemt at du har hatt dem, for du ser dem ikke hele tiden. Jeg har samlet alle sommerklærne mine i den her, faktisk. Så den skal jeg sette der oppe. Ok, nå har jeg både gått ut med Kirkens Bymisjon klærne, eller det jeg donerer til dem da. Det var to svære søpplesekker. Jeg ville bare få det ut, så beklager venninne mine. Jeg har ikke tenkt å vente på at dere kommer hjem til Tønsberg, for det var jeg hadde. Jeg fikk i hvert fall gitt litt til Sivar. Jeg har også rydda og sortert rundt her. Skal vi se. Så jeg bytta litt om, fordi... Her har jeg da lagt pysjene mine og sånt. Så jeg har også BH-er og kosesokker. Litt sånn koseklær. Og så er det her det samme. Det ser mye mer ryddere ut nå. Altså for dere så ser man sikkert ikke forskjell. For jeg rydder ut den her hver forbanna måned. Og jeg vlogger det.
Og dere er sånn, ja, ok. Mens her så har jeg bare topper og singletter nå. Så er treningstøy. Og her så har jeg bare koseklær, sånn sett og sånt. Her så er det bare penklær, blazer og sånt nå. Og sånn pentopper. Her så er liksom alt sånt. Men her har jeg fått plass til joggebukser. Så er det da litt sånn klær som jeg ikke bruker så ofte, men jeg vil fortsatt ha dem. Og der er sommerklærne mine, så ganske slik og pent der. Altså, ta-da! Nå viste jo ikke jeg dere noe før og etter, men jeg brukte den ene boksen her til å ha ullklærne mine i og ullsokker og sånt. Og så er det her ullgensere, fleecegensere. Bak der så er det turklær, og så bak der igjen så er det Helly Hansen bag. Fordi den her går jo helt inn til veggen. Og her har jeg også rydda sengetøy bortover sånn, laken, håndklær bortover der. Så nå så skal jeg egentlig bare støvsuge og vaske her, og liksom rydde ferdig. Når jeg flytter til Oslo så blir det jo flyttevlogger og sånt, og det blir mye mer gøy enn å se på meg som bare driver og så fikser på leiligheten hele jævla tida, men jeg er så glad i system, og jeg kunne holdt på med det i flere timer hvis jeg ville. Jeg tok også masse uteklær ned i boden. Det, så nå skal jeg støvsuge litt sånn der, vaske over overflater. Some more.